I skogens stille, dype ro, langt fra menneskenes larm, finnes en dyreverden. Hei, hei! Noen av dere som har nøtter? Jeg heter Klatremus, og dette her, det Huckybucky-skogen. Så la meg vise dere litt rundt her I skogen. Det var en gang en mus, og den musa, det var meg. Og ingen mus I verden har det så godt som jeg. Skal jeg bake pepperkaker? Ja, det ingen sak. For vi har en egen pepperkakebakersang. Kadere! La! Men slik det nå, ikke alt bare bra. Jeg synes det sørgelig at det skal være slik her I skogen, at man skal spise hverandre. Sånn har det alltid vært. Man spiser hverandre. Og så ferdig med det. Nei, gress og bladsalat ikke revemat. Man blir stor og sterk av det bare tøys og prat. Spiser dyrene hverandre? Ja, det gjør de. Og reven den verste. La oss få høre planen din, Morten Skogmus. Ja. Ja. Skal vi se. Så ro, lille mann. Nå dagen over. Alle mus I alle land ligger nå og sover. Så ro og tipp og tipp. Dyrene I Huckybucky-skogen.